Den forferdelige frykten følger meg hele tiden. Sliter i meg, tvinger meg til å følge med. Jeg som en spinkel blomst som forsøker å slåss mot bølgenes voldsomme krefter. Ennå har han ikke klart å rive opp røttene mine. Jeg hører bare en hvisken som sier: snart, snart må du slippe taket. Jeg vet ikke hvorfor det ble slik. Piera, min elskede kjæreste, tok på seg en annen ham da han ble min ektemann. Jeg kjenner ham ikke lenger. Hvor ble det av de vakre, kjærlige ordene og de myke kjærtegnene? Harde ord og farlige hender er så fremmede. Jeg har glemt latteren. Jeg husker ikke lenger hvordan trygghet føles. Jeg er bundet til ham med evighetens bånd. Foran Kristus åsyn har jeg lovet å elske ham til døden skiller oss ad.